Grønne parker, vintagebutikker, kaféer og barer. På Oslos østkant finner du Grünerløkka. Dette området er en av Oslos absolutt mest populære steder å bo, men det har ikke alltid vært sånn. På 1800-tallet kommer det tusentalls mennesker for å jobbe i fabrikkene langs Akerselva. Det er noe skogseier Torvald Meyer utnytter da han kjøper opp en diger tomt til en billig penge, for så å selge det til utbyggere som leier videre til desperate arbeidere. Men til og med i et arbeiderstrøk er det viktig å opprettholde kvalitet. Derfor pålegger Torvald Meyer at det skal bygges byggegårder med smukke fasader. Men det som skjedde bak disse fasadene, interesserte han seg lite for. Han og hans medarbeidere tenkte heller kostnadseffektivt og prøvde å presse så mange beboere som mulig inn i hver av boligene. Ennå i 1900 bodde 4 familier i kjelleren, 4 familier i første etasje, 2 familier i annen og 1 på kvisten. Til sammen 11 familier. Men rundt 1920-tallet begynte boligene på Grünerløkka å forfalle. En av de første ideene for forbedring er å rive ned de såkalte slumområdene og bygge opp store blokker slik det er blitt gjort flere steder i Oslo. Store kvartaler er rasert der hvor innflytterne i sin tid slo seg ned. De nye omgivelsene minner lite om de gamle og gir i et nøtteskall utviklingen fram til i dag. Den andre planen om å fornye Grünerløkka kommer i 1960 på grunn av den økende biltrafikken. Byrådet i Oslo vil følge den amerikanske standarden og planlegger derfor å bygge en stor motorvei som skal gå gjennom hele Oslo. Jeg synes det var festlig. Og det 3 etasjers høye krysset skal gå gjennom Olaf Ryes plass. Men planene om riving av hus og bygging av motorvei skaper stor motstand i Grünerløkkas befolkning. Og det viser seg også at blokkbebyggelse ikke er helt optimalt. Hvordan synes dere å bo i en sånn blokk? Ja, det er både og det. Det er for stort, det er for liten kontakt med folk. Man føler seg som, skal vi si, som man bor i et bur. På bakgrunn av dette velger byrådet til slutt å trekke tilbake disse planene. Noe blir revet, men de fleste byggene blir renovert og til og med fredet. Markveien er en hyggelig forretningsgate med duft av nøkkelost, Java-kaffe, tekstiler, sko og kortevare. I det hele tatt er det liv og en egen stemning på Grünerløkka. Det er takket være dette at folk fikk øynene opp for bydelen, som den dag i dag er en av Oslos mest populære steder å bo.